En videoen her skal løse oppgave 3190A fra sinus 1P 2009. Det er ligning av x pluss 1 er lik minus x pluss 3. Og løst for hånd så ser du at det da blir x lik 1. Men her skal jeg løse det grafisk, og bare grafisk. Hvordan gjør jeg det? Jo, først så lager jeg ligninger for to rette linjer. De to rette linjene er y er lik x pluss 1. Førsten er y er lik x pluss 1. Det er den ligningen, eller venstre siden av ligningen med, som jeg setter. Og hvordan løser jeg den grafisk? Jo, da putter jeg inn i en tabell en x-verdi og beregner y-verdien. X-verdi velger alltid først x-verdi 0, for da får du beregnet konstante det samtidig, hvis du husker hva det var. Ja, setter jeg inn. Da jeg, når x lik 0, så er y lik 0 pluss 1. Og det er lik 1. Ok, da har jeg fått y-verdi 1, og vi kan sette det inn i vårt koordinatsystem. Det er et punkt, x lik 0. X lik 0, det er det langs hele y-aksen. Og y lik 1, jo da må du ha et tak lenger opp. Da har vi funnet første punktet. Så må du velge en ny verdi for x. La oss si x lik 6 da, for eksempel. Det er ikke så farlig, men du bør kanskje velge noe som er et stykke unna. Ok, da setter vi y er lik noe x lik 6, så da er det 6 pluss 1, som er 7. Så y-verdi er 7. Da flagger vi x lik 6, det er 1, 2, 3, 4, 5. X lik 6, det er det langs hele den linja som går opp der, og y er lik 7, jo, det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, og hvor krysser de? Jo, hvis de går utover her, så ser vi at i det punktet der krysser de. Så kan de trekke rett linje. Da gjør vi det. Tar en blå linje nå da, så ja, det var blå, blått det vi holdt på med. Så må jeg, jeg vet ikke om jeg har markert godt nok det første punktet, men det var gjennom der, 0 og 1. Så vi ser. Så da går jeg gjennom det punktet der, og så det punktet som jeg for så vidt ikke var flink nok til å tegne opp. Men. Da har jeg fått den første linja. Så må jeg beregne den andre linja for å se hvor det ting krysser. Det er det du krysser. Vi skal finne x-verdien. Ok, vi starter også med x lik 0. Fortsatt. X lik 0. Og i andre tilfelle så da y er lik minus x pluss 3. Så putter vi inn for 0, så y lik 0 pluss 3, som 3. Ok. Da har vi fått det første punktet, som konstant ved det. 0 og 3. Det x lik 0, det på y-aksen fortsatt. Så hvor krysser y-aksen? Jo, i 3, som konstant ved det. 1, 2 og 3. Da har vi det første punktet. Så velger jeg en ny x-verdi. Ja, la oss velge 5 da, for ikke å velge akkurat det samme. Fortsatt et stykke unna, slik at vi får trekket rett. Vi vet at det rett linje, så vi trenger bare to punkt. Det samme var i forrige tilfelle. Da så y, nå x lik 5, så det var da minus 5 pluss 3, som minus 2. Minus 2. Da har vi fått det andre punktet. X lik 5, 1, 2, 3, 4. X lik 5, og y er lik minus 2. Minus 1 er der, og minus 2 er der. Så da må det være der de der to linjene krysser. Og det ser vi jo, jo, det må jo være her. Da trekker vi en rette linje. Ok. Vi
rød lett linje. Og den går gjennom det første punktet og gjennom det andre punktet. Sånn. Og da har vi løst grafisk hvor ligningen vår er. For hvor er det de grafene krysser? Jo, det er det punktet der. Og hva ønsker vi å finne? Jo, det er x-verdien, og det finner vi ved å gå ned på x-aksen. Og hva er det lik der? Jo, da er x lik 1. X er lik 1. Og da har vi løst det grafisk. Greit, takk for meg.